sida og syd, sydsida av Åre. Jeg ser ikke mange er klar over når de... Nei, vi kjøper ikke sånn her. Er det noen stil med en skole? Jo. Spennende. Dampskipsbrygga på Ågerøya. Før så var det to kolonialer her, og eget poststed, posthus, i forbindelse med en enebutikk. Jeg kommer fra Ågerøya. Her har vi stranda. Og Ågerøya. Et paradis. Nå går vi inn i Knudvika. Det er jo østsida av Ågerøya, eller det ligger jo på sydsida.
Ja vel, gutter, hva skal vi si? Ja, det var jo en fantastisk opplevelse igjen. Kjøre gjennom denne perla. Det ikke noe mer å si om det. Det helt utrolig kjøpt. Så er vi heldige med været da. Det er vi. Så, nå har vi vel bare trekkestø igjen, så har vi vært igjennom mest parten av det. Ja, jeg håper ikke. Ja, cirka. Den slipper. Ja. Litt annet det er, ja, men det er jo i alle fall sånn at når vi er på vei mat og grøya og kjører nå forbi Merholmen og skal over til Bengtsø og foran oss til å gå med øya og så inn i fjorden og så til Vilsand. Ja. Det er en fin historie med rett opp her når du kommer bort rett før Bengtsø, så var det en plass vi kaller for Gibraltar, har du hørt om den? Ja. Ja, ja. Og det var en sjømann fra Høvås som hadde gått hjem, og han hadde arbeidsrikt lenger, så han var godt bestått med kapital. Så skulle en del gutter fra Høvås på båttur, og ville hende noe i retning Klekkestø. Men så hadde de kanskje en kombinasjon av for litt for mye glass, og litt geografisk urede, så de kom til seg sjøen og de var stanget med bøen imot land hele tiden. Så våkna de hans sjømannen som han sov. Og så sa de, da får du ta oss og finne ut, du som er sjømann, du kan nå finne ut om jeg. Så de stanset opp og sikkert fram i bøen, og så kjente han at det var for langt fjellet. For det overalt var det samme han kjente, så han hadde ikke. Jeg skal ikke kunne påstå det samme, men for meg kjennes det ikke som skipper. Så siden av det. Ja, nå nærmer vi oss Brekkestø. Ja. Ja. Mens det hviter inn på skrymt, drømmer vi fra stillen vinterluft. Drømmen er hvit som har fallet fra skrymt. Glemte om jeg elsker vår søvn på luft, mildt på lavendels duft. Seiler som seiler på sommersjø, vokk deg for grunner ved Brekkestø. Vokk deg jo seiler på havfruer der, lomstere er de en lomskeste sjær. Brekkestø er jo et paradis, med stanger naturligvis. Brekkestø visen ble ungdommens minn, minnet en majnatt i nymånes gin. Nymånen hvitkledd og ungpiket hun, lyser bak skyen som piken bak inn. Under den blomstende linn, majnatt med løvsus og sakte skritt, hav og iskygger med hvit syrin. Vil du være min, så vil jeg være din. Vil du være min, så vil jeg være din. Domme og deilige gamle sang, mindret ennå en gang. Sommervind, løvsus og sommersjø, suser og synger om Brekkestø. Hvitmalte stuer med teglrøde tak, blanke små ruter med fuksia bak. Brekkestø, snehvite Brekkestø, terne på salten sjø. Thank you.
vinterskrud. Drømmer vi fra stillen vinterluft. Drømmen hvit som da farfars brud. Jenter vi elsker vår søvn for luft. Mild og lavendels duft. Seiler som seiler på sommersjø. Vokk deg på grunn og ved blekkestøv. Vokk deg hvor seiler på havfull og vær. Lomskere det en lomskeste sjær. Blekkeste jo et paradis. Med stanger at høyden vis. Blekkeste visen det ungdommens nym. Minne den meinat i nymånes hjem. Nymånen hvitkledd og upiket hund. Lyse bak svien som piken bak inn. Under den blomstende lind. Meinat med løvsus og sakte skritt. Havet vi slukker med hvit syn. Vil du være min? Så vil jeg være din. Være min, så vil jeg være din. Domme og delige gamle sang. Minnet ennå en gang. Som og min løvsus og sånn og sjel. Suser og synger om brekkestøy. Hvitmalte stuer med teglrøde tak. Blanke små ruter med fuksia bak. Brekkeste, snehvite, brekkeste. Terne på salten sjø. Blindleia igjen.
det er også å sette vekk opp.